President, jeg vil minne representanten Henriksen at fengsel er kanskje litt lite egnet som et distriktspolitisk virkemiddel. Representanten Klinge spurte hva vil være den nye retningen til Høyre-Fremskrittsparti-regjeringen sammenlignet med Stoltenberg-regjeringen. Det svaret gir Stoltenberg-regjeringen egentlig selv på side 32 i proposisjonen. Der skriver Stoltenberg-regjeringen at retningen i justispolitikken i 2014 er bestemt ut fra de anbefalinger som Gjørv-kommisjonen ga, spesielt på sikkerhet og beredskap. Jeg vil ikke bruke ordet unnlatelsessynd, men hvis noen hadde brukt det, så ville jeg ikke argumentert sterkt imot. Representanten Haji Tajik er prisverdig opptatt av beredskapssenteret. Det er også regjeringen. Og det var også justisminister Faremo på oppløpet. Vi skal ikke se bort fra at statsråd Faremo var utsatt for et betydelig press i saken for å vise handlekraft. Der er visse ting ved lokaliseringen av det beredskapssenteret som det er grunn til å se på nytt på. Der er støyproblematikk, og der er betydelige arealkonflikter med annen viktig offentlig virksomhet. La oss ikke stille oss sånn slik, president, at hastverk kan bli lastverk også i denne saken.